For over 1400 år siden levde det en mann I den arabiske halvøya ved navnet Muhammed. Datidens samfunn var preget av uvitenhet og barbari. Profeten Muhammed var allerede kjent som As-Sadiq al-Amin, den tillitsfulle og troverdige allerede før han startet å forsyne hans budskap. Profeten satt akhlaq, moral, I sin praksis. Ikke bare på sin tunge da han sa følgende I en beretning. At jeg har blitt sendt for å perfeksjonere moral. Men vi kan også lese om historier der profeten hadde en nabo som pleide å kaste søppel foran inngangsdøren til profeten. Men likevel fant naboen profeten Mohammeds mine hver gang de møttes. Og når naboen ble syk, forteller historien at profeten ble bekymret. Profeten Mohammed kom med suppe til naboen til tross for at hun kastet søppel på han. Dette historier I ypperste klasse, som viser at profeten Mohammed ikke bare oppfordret andre til å handle moralsk, men at han var den første som satt dette I praksis. Ved å lese beretninger fra profeten Mohammeds liv, finner vi utrolig mange fortellinger der vi ser at profeten møtte på motstand for å ha kommet med åpenbaringen av den religionen. Men til tross for all den motstanden profeten Mohammed møtte, ser vi at han I et hvert tilfelle håndterte disse situasjonene på en utmerket måte. I historien om Taif finner vi at profeten Mohammed ikke bare ble angrepet verbalt, men også fysisk. Vi kan høre om profeten Mohammed som ble kastet steiner på, helt til hans sandaler ble fylt med blod. Profeten Mohammed hadde muligheten til å revansjere dette og ta hevn ved å svare ved samme mynt. Men dette gjorde ikke profeten Mohammed. Profeten Mohammed tilga dem derimot og ba til Gud for at disse skulle bli veiledet. Det slike historier som vi kan ta lærdom fra og implementere I vår hverdag. Noen av de sentrale prinsippene som han kjempet for var blant annet å danne moral I et samfunn. Likeverd mellom mennesker uavhengig av hudfarge. I profetens siste tale sa han «Hele menneskeheten fra Adam og Eva. En araber har ingen overlegenhet over en ikke-araber. Heller en ikke-araber har noen overlegenhet over en araber. Og en hvit person har ingen overlegenhet over en svart person. Og en svart person har ingen overlegenhet over en hvit person, med unntak av deres fromhet og gode handlinger. Allah sier I Koranen, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Vi har ikke sendt deg for noe annet enn barmhjertighet til hele verden. Og så Koranen sier, لَقَدْ كَانَ فِي رَسُولِ اللَّهِ لَكُمْ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ Og det betyr at profeten Muhammed godt forbilde for dere alle. Profeten Muhammed lærte meg å respektere mine naboer. Michael Hart en kjent amerikansk forfatter som har skrevet mange bøker. En av de mest kjente bøkene hans The 100, hvor han rangerer de mest innflytelsesrike personene gjennom historien. Boken ble utgitt I New York for første gang I 1978. Det merkeligste med denne boken at Michael Hart, som ikke har noen religiøs tilknytning til islam, rangerer profeten Mohammed øverst på listen av de mest 100 innflytelsesrike personene gjennom hele historien. Hart ønsket ikke bare å nevne disse personene, men han fant seg også nødt til å rangere disse. Han nevner I sin bok grunnen til at han valgte profeten Mohammed som den mest innflytelsesrike personen gjennom historien. Michael Hart sier følgende. Mitt valg av Mohammed som nummer en I listen av de mest innflytelsesrike personene gjennom historien kan være overraskende for noen. Men han uten tvil den eneste som gjorde så enestående stor suksess både I et religiøst og et sekulært plan.